Nå er det like før vi samles til årets største begivenhet for fjernvarme- og kjøleverbransjen, nemlig fjernvarmedagene Urban Energi. Vi har et smekkfullt godt program. Alt fra energiministeren til de små detaljene skal dekkes over to dager. Vi har et fullt utstillerområde med masse teknologiske morsomme løsninger å finne ut av. Og vi har masse folk som møtes fysisk. For dette handler jo ikke bare om fag, det handler også om å møtes. Og jeg er spesielt glad for at vi har fått med oss selveste Kjell fra tegneserien Lunsj. Eller i hvert fall han som har lagd karakteren på programmet. Og dessuten så kommer du til å møte en litt spesielt kommuneansatt som har klart å krangle seg inn på festmiddagen vår. Hei, hei, det er June fra Stavanger kommune, ja. Alt det og mye mer får du hvis du melder deg på i dag på denne adressen. Vi gleder oss masse og håper at du blir med oss.